Hey baby,
Is it really windy up there, or is it just you blowing me away? Come back! Hey! Hey! Jeg tror hvis det falt for deg. Jeg liker en tid uskjær jo. Går du på sex? Hva? Men jeg kan sitte ut kjæresten din. Det var en gang en vaktmester. Han hadde en kollega som var så vrien og vrang i ord at ingen kunne måle med henne. Og derfor lovte han ut at den som kunne gjøre det, skulle få han en grep av å halde Skagerheim lovnad på. Det var nok at den som ville prøve seg, skal jeg tro. Det er ikke hver dag en kan få en bolig, en halv gårdseim om til givenes. Deriblandt amerikaneren Markus. Til sist satte Martin Lund at de som prøvde seg, men ikke kunne, de skulle svimerkes på begge ørene med de store seiene av seiene hans. Han ville ikke ha dette rennet i hagen sitt, til ingenting. Så var det tre stipper som også hadde fått spurt mann i Grete. Og da de ikke hadde det på rart på rommet sine, ville de ut og flytte lykken, og se om de kunne vinne mann i Grete på halve Skagerheim. De var venner og nok så vel for litt, og derfor gikk de selv halve tre. Da de hadde kommet til flest oppe, kan vi gjøre en våt skisko. Jeg vant, Snipper! Hva vant du nå? Jeg vant en våt skisko. Fyrst, hva skal du med det? Ja, fikk du gjøre, jeg har klitt å føre, så jeg føler vel den. Og da de hadde gått et stykke til, og ankom en vest nede, fant de gjerne. Og da de hadde gått så langt at de var ved høst oppe, fant han en utgått sokk. Den tok han også oppe. Slipper! Jeg vant! Hva fant du? En utgått sokk. Fast noe. Kan du med den? Jeg har klikt å høre, så jeg fører den nå. Da de hadde kommet litt lenger ned i bygget til høst nede, fant han DJ Broiler. Thank you.
På veien videre fra øst kom hjelmen over et sett med bøyde skistaver. Og dermed så la de inn på kontoret. Først en mellomstand. Hei! Heisa! Det ferdig varmt her, ikke? Det varer i stedet. For der lå steinene ferdig varme og vent. Da Pernille hørte det, gikk de stoppet med en gang, og så var det ute med den. De gikk ikke likere med den yngste. Og dermed så viser Ola også mål om her, og så var det frem i steinen igjen. Så kom hjermen. Sjaka, sjaka! Hva er det der? Det var det, sammen. Ja, men da var det jo på tøyre av tisen din, da. Jeg vil ha noen spekker. Nei, men det er vilt her, bare blås din duft på. Den duften er jo på. Ingenting kan bli kvinne som noe kan brukes, så er det så det. Kan vi ha noen skis på den du gjør på gang? Jeg tar den ut. Med den bøyde kistaven. Du vet noen kåken du gjorde? Nei, ikke kroket, men den her er veldig god. Nei, nå har jeg alle som har. Klart hva? Jeg kjører maken. Det er ikke utgått, men den her er veldig utgått. Så var Anne Grete målbundet. Nå er det min. Så fikk jeg denne på halve skaklet på. Ja, dette her! Thank you.
Vi har en historie som vi tenkte vi kunne dele med dere. Og da hun var, ikke i småskolen i hvert fall, så var hun på vei til skolen. Og da kom det en skjære flaksmøy og landet på hodet til Maria. Og hoppet nedover armen hennes og satt der og så seg ned. Det var historien. Hilsen fra oss, jeg er gøy.
glad for at vi valgte opp på folkehøyskole. Selvfølgelig så måtte det bli noe med reiseliv da. Og mora, du har blitt så glad i friluftsliv og aktiviteter ute og snøen da. Vi ser jo at du trives. Du trives jo godt, og du trives med å ta to år der. Du som er så grei og snill og omtenksom og tenker på alle andre. Så takk for at du er glad. Vi er veldig glad i deg. Hilsen to stolte foreldre. Like etter Harry hadde blitt jaget bort, banket det på.
Når sjekken kom ut, stod det en kjekk politimann på døren vår. Han blir rundt av, og så ble det bedt lag og bryllet forsenket med det samme. Og dersom han ikke har vært på julebordet også, så lever de i revehuset den dag i dag.